25. november 2017 markerer starten på Solli Sounds. Et event som handler om kommersiell musikk og hospitality. Jeg stolt over at vi klarte å lage en litt annerledes nattklubbfest i Oslo igjen. Sammensetningene av menneskene som kom var helt rå. Det handler ikke kun om at det var over 1000 mennesker på fest. Det handler om at hver og en av de 1000 var med på å lage fest. Jeg brenner for musikk. Jeg brenner også for å gjøre det lille ekstra som skiller meg ut som DJ. Jeg vil at gjestene mine skal føle seg inkludert og begeistret over å delta. Fokus må ligge på detaljer som vekker stolthetsfølelse hos gjestene over å være til stede. Dette høres kanskje overdådig ut, men å tenke litt stort og drømme seg litt bort i et perfekt scenario, det kalles å leve.